Vi skal se på opprettelse av kurstyper, og hvordan vi kan bruke de med tanke på videre planlegging av kurs som kommer. Kurstypene bruker vi for å gjøre planlegging av kurs enklere, sånn at man slipper å taste inn samme informasjon hele tiden. Man kan legge på varsling på kurset og så videre, og slipper å gjøre samme operasjon veldig mange ganger på et kurs man skal holde flere ganger. Det vi gjør er at vi går inn på kurstyper i menyen, og så trykker vi da på opprett ny kurstype. Kommer inn i et skjema her, kaller vi denne kurstypen for kurs i kurs 5.2.0 for eksempel. Så fyller vi ut standardinformasjon. Målgruppen vår er brukere av kurssystemet. Og vi vil normalt ha det fra klokken 8 om morgenen til 3 på ettermiddagen. Setter hvor vi vil ha det hen, adresse og så videre. Hvis vi ser at vi skal ha en pris per deltaker, 1500 for eksempel, og normalt så vil vi ha maks antall plasser 10 på det. Vi har setter det opp som et førstemann til mølla påmeldingsstrategi. Det vil si at man kan melde seg på til det er fullt, rett og slett. Videre så kan vi gå inn på kurstyper igjen og finne da denne kurs i kursporten 2.0. Gå inn og redigere kurstype. Da ser vi at vi får den opp under kurstyper i venstremenyen her, så ligger kurs i kursporten 2.0 der. Vi kan legge inn personell, altså instruktør for eksempel. Velger vi å legge til her. Og så velger vi da for eksempel Anders Andersen. Noe her, han skal ha rollen instruktør. Så går vi på skjemaverktøy. Ser at påmeldingsskjema er sånn som vi ønsker det for denne typen kurs. Vi kan for eksempel legge til et tekstfelt til som heter fakturaadresse for eksempel. Og lukker den. Det vil da ikke være obligatorisk. Så kan vi gå på varslinger. Og ser at her ligger det en del varslinger fra før. Vi ønsker bare å ha til deltaker og til instruktør. Så jeg fjerner de to nederste. Sånn at vi da kun har en varsling til deltaker som går ved påmelding, der det står hei, mottakerfornavn og så videre. Vi har registrert sånn og sånn. Og så har vi en som går til instruktør om at en ny deltaker er lagt til på dette kurset. Feltet for bekreftelse ved plass på kurset, det er da tekst som vil komme opp i skjema, eller opp på siden når en person har meldt seg på. Så vi kan skrive for eksempel kan gjerne legge
Yes. Da har vi altså, jeg kan legge inn litt kursbeskrivelser. Kurs. Så lager vi den da. Nå har vi da opprettet kurstypen. Vi ønsker at dette kurset skal gå ut på for eksempel kursporten. Og vi skal ha det ut på egne hjemmesider. Her kan vi velge, og dette vil bli standard når man da oppretter et kurs basert på det kurset. Hvis jeg nå går på opprett nytt kurs, så vil jeg finne kurs i kursporten 2.0 her, i listen over de kurstypene vi har tilgjengelig. Så jeg velger det. Så får jeg da opp et nytt skjema med det kurset som vi har laget en kurstype på. Da har vi titel kurs i kursporten 2.0. Målgruppen er lagt inn. Dato er satt til dagens dato, til og med, og så videre. Og klokkeslettet er da hentet fra det som vi puttet inn i kursmålen, sammen med kursstedet. Ser også at pris per deltaker og maks antall plasser er kommet med, og også beskrivelsen. Så dette er hentet da fra kurstypen. Hvis vi går videre inn på personell, så ser vi det at Anders Andersen er lagt inn som instruktør. Går vi på skjemaverktøyet, så ser vi at vi har dette med fornavn, etternavn, postmobilfirma, og også fakturaadresse som vi la til på kurstypen. På varslingen så ser vi også at her ligger det de to varslene vi snakket om, og også en bekreftelse som vi skrev inn. Nå går vi inn på kurs i kursporten 2.0, og så velger vi å publisere det. Klikker på den, og da vil vi se at publiseringsstatus er publisert. Vi ser også hvilke kanaler det er publisert til. Hvis jeg nå går direkte til kursinformasjon, så ser vi her at kursinformasjonen ligger ute. Jeg kan velge å melde meg på. Legger jeg inn melder meg på direkte der. Og der ser vi også at den bekreftelsesteksten som vi skrev inn kommer fram. Pluss informasjon som er lagret. Hvis jeg går tilbake igjen her, og nå ser på deltakerlisten, så vil vi se at min informasjon er lagt inn i deltakerlisten. På denne måten så kan vi legge opp, hvis jeg går inn på Andeby hundeskole, ser på kurs, her ligger da planlagte kurs i kursporten 2.0. Hvis vi ønsker å holde flere kurs av denne typen, så kan jeg gå på opprett nytt kurs i kursporten 2.0. All informasjon ligger da, siden vi har basert det på den kurstypen. Og jeg kan si det at dato for dette kurset, det skal være den 13. desember. Påmeldingsfristen kan vi sette til 11. desember. Velge å publisere det. Og hvis jeg nå ser på kurs her, så ser vi det at vi har ett kurs som går den 4. desember, og så har vi ett som går den
13. desember. Og hvis vi sammenligner kursinformasjonen på disse to, så de like, i og med at de hentet fra samme kurstype. Og sånn kan man sitte og så opprette nye kurs hele tiden. Velge enda en gang, kurs i kursporten 2.0. Skal ha enda et kurs den 26. desember. Påmeldingsfrist på julaften. Publiserer det. Og ser da på kurs at nå ligger det 3 kurs her. 26., 13. og 4. Og sånn kan man sitte og publisere kurs på den måten ved å først opprette en kurstype, for så å opprette kurs basert på den kurstypen.